Velkommen til Daniel. Simen. Og i dag skal vi på Oddkamp. Det er Odd Vese Molde som spiller i dag. Ja, så, det er det. Jep, det blir veldig gøy. Ja, da ses vi. Det gjør vi. Da har vi kommet fram på stadion. Det har vi. Nå skal vi se på kamp. Ja. Så det her, jeg tror, jeg håper Odd vinner. Ja. Jeg håper det, men ja, vi håper i hvert fall på at det blir en bra kamp. Ja, det er noe kult her borte. Det må vi se på. Just got up, something's wrong. I waited up with wounds on my feet. Where will you be? Nå har kampen startet! Yay! Flickering through memories, the Polaroids yellowed in the sun, longing to be seen. So come and hide with me. Ja, det har ikke blitt noe mål enda. Nei, det er fortsatt 0-0. Det var litt kjedelig kamp. Er det med? Jeg synes det. Spørsmålet er på fra ja. Resorts. Finns det da av Dolstbanen B?
Ja, da er kampen ferdig. Og det ble 2-1 til Molde, som er dritt. Og tapte på overtid. Er det mulig? Det var noe sånn teit greier som skjedde, herregud. Ja. Men ja, da tror jeg vi faktisk avslutter videoen. Ja. Det var i hvert fall en veldig spennende kamp, men dritt at Odde tapte. Ja. Så gjerne del videoen dine. Gi den en like, kommenter. Og har du ikke abonnert på Dan Simen fra før, så kan dere gjerne gjøre den og bli en del av Dan Simen.